Så over 800 millioner mennesker mangler tilgang på trygt og rent vann. Og hver tredje brønn i Afrika sør for Sahara fungerer ikke. Det er et enormt helseproblem. Derfor så utvikler vi i Kirkens Nødhjelp nå en sensor som kan måle både vannmengde og vannkvalitet. Den sender da informasjonen over mobilnettet, slik at både vi og dem som bruker brønnen kan vite at det vannet de drikker er trygt. Og det betyr at vi kan mye raskere reparere ødelagte brønner og sikre at det vannet som folk drikker, det er trygt drikkevann. Dette er altså en av våre første prototyper som vi har laget. Det er et stykke rør hvor sensoren sitter i midten, og vann strømmer gjennom røret, og vi måler hvor mye vann som faktisk går gjennom. Den sensoren er tilkoblet til en liten boks som inneholder en datamaskin, som da sender datene over mobilt internett til en database. Og da har vi en oversikt over hvor mye vann som blir levert til folk av våre brønner og vannkilder.